Mammografi er en røntgenundersøkelse av brystene som kan oppdage brystkreft før det er mulig å selv kjenne kul eller andre symptomer. Alle kvinner mellom 50 og 69 år får invitasjon til å delta i det offentlige screeningprogrammet Mammografiprogrammet hvert annet år. Hei. Da var det deg. Hei. Ja, takk. Hensikten er å oppdage brystkreft tidlig, slik at færre skal dø og flere får mulighet for mer skånsom behandling. Og velkommen til oss igjen. Takk. Da er det ca. to år siden nå du var her sist. Først bare få stille deg et par spørsmål. Har du merket noe spesielt i brystene dine siden du var her sist? Noe forandringer? Nei. Bruker du noen spesiell form for hormoner? Nei. Nei. Greit. Da er det jo sånn at vi skal ta denne rutineundersøkelsen som vi, som vi gjør her på screeningen, som består av fire bilder, to bilder av hvert bryst. Disse bildene de blir sendt opp til sykehuset, så er det to røntgenleger som ser på de der. Så vil du få et svar rett hjem til deg. Og Det svaret får du i løpet av to til fire uker. Og du får et svar uansett. Om det skulle være sånn at vi trenger noe mer informasjon enn det som kommer fram på de bildene, at vi trenger noen ekstra bilder, så får du en innkalling til en utvida undersøkelse. Og Da er det viktig å merke seg. Trenger ikke å være noe alvorlige Eller noe sykdom i brystet, selv om du skulle få den beskjeden. Og Den også kommer også rett hjem til deg. Når vi tar disse bildene, så tar vi jo to bilder av hvert bryst. og Vi må klemme brystet ditt mellom to plater. Det husker du kanskje fra sist. Noen syns det gjør vondt. Noen syns det går helt greit. og Grunnen til at vi må gjøre det, er jo for å få en god fremstilling av kjertelvevet. Samtidig som vi får en minst mulig stråledose til brystene dine. Når vi skal ta bildene, så kommer jeg til å fortelle deg hva du skal gjøre og sånn underveis. Og det beste du kan gjøre, er å prøve å slappe av. Senke skuldrene og puste rolig. Og at vi kommuniserer underveis. Høres det greit ut? Ja. Før vi setter i gang, så må jeg nesten få ta en liten inspeksjon. Jeg skal bare se litt utenpå for å se om det er noe som kan komme med på bildene som, som du har på huden eller sånn. Så Hvis du ikke da kan ta deg litt oventil, så skal vi gjøre det før vi går inn. Mm. Screeningen foregår på egne enheter som er knyttet til sykehuset du tilhører. Fint. Da skal du få løfte armene dine litt over hodet. skal jeg bare se om det er noe utenpå som kan komme med på bildene. Fint. Der er det ingenting som jeg trenger å bemerke. så Da skal vi gå inn og ta bildene. Da kan du bli med meg her. Så skal du få komme bort til apparatet her. Da skal du få ta begge armene dine ned langs siden. Prøver du å slappe av så godt du klarer der. tar jeg tak. Nå skal jeg begynne med venstre brystet ditt. Legger du kinnet og øret ditt inntil plata. Veldig bra. Og så skal du slappe av så godt du får til i armene. God og slapp der. Så kommer dette presset. du bare sier ifra, hvis det blir veldig ubehagelig for deg. Da går jeg og tar det første bildet der. Da puster du bare helt vanlig og står helt i ro der. Så slipper vi straks opp. Sånn, da har vi tatt første bilde. Da kommer jeg til å vri litt på apparatet, så skal vi ta neste bilde. På skråbildet vinkles røntgenrøret. Det tas bilder fra to vinkler for å få fram detaljer i brystvevet. og Begge brystene undersøkes på samme måte. den venstre armen. Bøyer du i albuen og så legger du armen din nedpå der. Bare helt slapp i armen der. lener du deg godt inn i apparatet. Du skal være tung, god og tung i armene dine. prøver du bare å være så slapp som du får til i hele overkroppen din, og så kommer dette presset nå. Tett inntil brystbeinet ditt. Da skal jeg ta et bilde av deg der. Bare står du helt i ro, puster vanlig. Fint. Da er du ferdig. Da kan du bare trekke deg litt ut av apparatet. Nå skal jeg bare se at jeg har fått med meg det jeg trenger på de bildene jeg har tatt av deg. Fint. Da er du ferdig. Bildene var teknisk greie, så da kan du bare stikke av gårde. Så får du svaret også om to til fire uker. De aller fleste som møter i mammografiprogrammet, har ikke brystkreft, og får ny invitasjon etter to år. Noen får beskjed om å komme på sykehuset for tilleggsundersøkelser med bl.a. ultralyd. Enkelte må også ta en nåleprøve. Å bli innkalt til tilleggsundersøkelse trenger ikke bety at du har brystkreft. Hvis brystkreft oppdages, får du oppfølging ved sykehuset. Mammografi er den beste screening-metoden for brystkreft i dag, men ingen undersøkelse er 100 sikker. Oppsøk derfor lege hvis du oppdager kul eller forandringer i brystet. Norske helsemyndigheter anbefaler at kvinner i målgruppen møter i mammografiprogrammet hvert annet år. Du får viktig informasjon sammen med invitasjonen. Utfyllende informasjon om programmet finner du på Kreftregisterets nettsider.